sorry, ready to take the challenge. 100 Norwegian kroners, if you manage it. Yeah, I'm going to sell it for first. One. No. Don't be a homo. Anne? Nei, vent litt. Ikke farlig. Du gjør det. Jeg gjorde det godt. Jeg hadde vært sikkert best. Du er ikke mann, tror jeg. Du er jævlig mye. Ha det. Hvor mange sekunder? 8-9. Du er klar? Får du 100 kroner? Jeg kan ta 10. Jeg har 10 her, jeg. Ja, men det er flere kjønner. Jeg kan ta 10. Det har 10, jeg ser 10. Det er det ikke ditt, da. Det går ikke an å ta det på 8 sekunder. Jo, ja, faen. Jo. De gjorde det. Ja. En. To. Okay. Du skal begynne klokken i det jeg. Ja. Ok. Jeg tar litt applaus på Spotify.